Nærmer seg med stormskritt. Lars, vi klare? Ja, vi klare. Det har for så vidt vært en stund. Det har vært en lang oppkjøring, altså. Det med masse forskjellig vær og forskjellige treningsbaner og en regntung arbeid. Men gode prestasjoner gjemt over i kampene. Altså, skadesituasjonen har vel vært litt til og fra. Akkurat nå så ser det veldig bra ut. Så vi egentlig så klare som vi kan få blitt med de på en måte, omstendighetene vi har. Da. Jeg har fått en lang oppkjøring nå etter å ha kommet inn midt i sesongen. Hvor fornøyd er du med de månedene du har hatt i rådighet i vinter nå? Nei, jeg ganske fornøyd. Det er noen spillere som jeg gjerne skulle hatt litt mindre skade på, men sånn er det egentlig hver sesong, at du får en del skader og sykdom gjennom en tre måneders periode, hvor vi er veldig mye sammen. Nå er det sånn at vi skulle gjerne trent mer, ikke for dette, men fordi at vi har en bane å trene på, og da har jeg måttet gå bort fra doble økter, som jeg har vært vant med å ha på vinteren, til å kjøre litt lengre engangsøkter. Tror det skal gå bra, i hvert fall så er testresultatene gode. Så det kommer ikke til å stå på utholdenhet og de tingene der. Der vet jeg at vi er bra nok akkurat nå, så får vi se hvordan banen blir og hvordan kampene blir fremover. Mye nytt fra i fjor, en del fine typer og gode fotballspillere. Hvordan har gruppa satt seg og relasjonene på banen? Det virker som vi har truffet ganske bra på typene. Vi har fått inn en del rutine, og det betyr også at vi har fått inn spillere med, hva skal jeg si, høy grad av profesjonalitet, som også viser de yngre hvordan ting skal være. De er veldig flinke til å ta vare på kroppene sine. De trener bra, de gjør ting riktig, og de kommuniserer bra innad i gruppa, sørger for at de har en kultur nå hvor det er lov til å stille litt krav til hverandre, men samtidig kunne være kollegaer. Så at ingen tar noe personlig. Alt er på en måte i læringens øyemed, og den kulturen vi har fått inn i gruppa nå er jeg veldig fornøyd med, og så gjelder det bare å forvalte den godt. Med andre ord, et godt vindu med lite midler? Ja, jeg har egentlig sagt det i flere fora at jeg tror ikke vi kunne gjort det noe bedre med de midlene vi ikke har. Så vi har ikke brukt en krone på overgangssummer. Vi har noen lånespillere, vi har hentet spillere som ikke har spilt fotball på 6 måneder og håpet på, både på å få dem friske og integrert og opp på det nivået de var. Og det tror jeg vi har lykkes med i ganske stor grad. Så ja, det er litt sånn å legge hodet på blokka, men altså utifra de forutsetninger vi har hatt, da, altså ingen penger å handle for, så mener jeg vi har optimalisert de mulighetene vi hadde. Noen som har imponert ekstra, eller som Stabæk-fansen skal følge litt ekstra med på i år? Nei, Kasper er jo en personlighet, Kasper Høeg, gjennom sin fysikk og sin hurtighet, evne til å score mål, uforutsigbarhet, og er jo en liten karakter ved siden av, som vi alle egentlig setter veldig pris på. Ellers så er det har vært, hva skal jeg si, steady eddy. Det har vært godt levert, det har vært godt trent. Det er en del nye spennende, men noe av det mest spennende er det som har allerede vært her, med Alexander Andresen blant annet, som har kommet inn og fått spille mye og gjort det bra. Også noen andre unge gutter. Så er det noen som er i utvikling også, som er, ja, det ser bra ut. Er det noe grubling nå fram mot 5 på mandag, eller har du det meste klart av elver og tropp fra i hodet?
Nej, det meste är väl klart. Lite grubbling är det. Det ska innrømme, for det, men det går lite grann på hva slags type kamp vi forventer, som kan gjøre at det kan bli et laguttak som kanskje ikke helt som forventet, men det får de neste dagene på en måte bevise. Og så har vi, og det vi nødt til å ha, vi har en veldig god benk, og vi kommer til å få bruk for alle, og det tror jeg alle vet. Så det en sunn konkurranse om plassene I Elveren, og det håper jeg vi kan ha med oss hele sesongen. Og så jeg ikke gjerne noen sånn veldig stor fan av å rullere. Jeg fan av å skape gode relasjoner. Og så får de som bak puste de andre hardt nok I nakken og trene bra og benytte sjansen når de får den. Så får vi se. Hva forventer vi mot Odd der på en sannsynligvis litt vrien matte I starten I hvert fall? Ja da, men jeg tror nok, skal jeg kalle det gressmatte, så den kommer nok til å være jevn. Så det skal nok gå an å spille fotball på den. Så det ikke, I og med at den brun, så det ikke så veldig innbydende, men det skal gå an å spille fotball. Så får vi se hvordan, jeg har ikke vært ute på der enda, så får vi se hvordan banen på en måte reagerer. Når den får en del sprinter og vendinger og dueller og blir litt skrapt opp. Og det vel da vi får se kanskje hva slags type fotball vi har mulighet til å spille det. Blir det noe tweeting I påsken? Nei, jeg skal ligge lavt på det. Da ses vi på mandag 17.00. Det vi.